Ja, Lene og Lars, dere og spiller fotball på Føyka I dag. Hvordan går det, først og fremst? Ja, først og fremst veldig moro, synes jeg det, Lene. Veldig gøy. Ja, jeg kan jo ikke spille fotball, men det gøy for det. Og du var matchavgjørende I matchen, da. Du la jo opp, så vi fikk et felles mål. Ja, nå sist, det var flaks at ballen gikk I din retning. Hvor du skåret, Lars? Ja, veldig heldig, da. Ja, det ble ett mål. Vi fornøyd med det. Godt samspill, vil jeg si. Og du har spilt mange kamper på Asker, mange dueller mot Bærum også. Lørdag den sånn. Hva tenker det vi om den? Det jo årets kamp bestandig mellom Asker og Bærum. Og nå står det jo mye på spill også da, på denne kampen her. Så dette helt ekstraordinært. Så her håper jeg at vi klarer å fylle hele stadion. Det hadde vært kjempemoro. Og her hvor Askerbøringen kjenner sin besøkelsestid, det helt åpenbart. Støtter laget sitt. Gratis for alle barn, det kan vi minne om, og vi voksne, vi kommer og heier og støtter laget. Lokaloppgjør alltid morsomt. Still opp. Lene og jeg kommer, så vi skal være med og heie og ha med oss Askerskjerfe og være ordentlig hjemmepatrioter på lørdag. Vi gleder oss. Nydelig. Lørdag klokka ett. Ja.